Lina! Var det ok? Det var litt spennende. Ja, men det skulle på plomsten, så visste jeg ikke at det skulle gjøre det så hardt. Det går bra, Lina. Hva er det da? Vent litt med, jeg vil ha kamera, er du snill. Nei, det er ikke så bra. Ta det millioner da. Snill.